Ja, takk, president. Først så vil jeg si at det er flott at etter de debattene vi har hatt, og jeg tror nok interpellanten og jeg også har vært i mange felles møter der vi har fått på bordet utfordringer med det finansieringssystemet vi har i dag, så følger interpellanten opp en debatt som vi har hatt oppe flere ganger i håp om å komme videre. Det synes jeg er veldig bra, og jeg vil støtte noe i at grunnen til at vi har disse debattene, det er at vi vil fagskolen vel, og ikke minst, vi ser behovet for fagskolen. Og jeg tror det behovet blir enda sterkere i noen år som ligger foran oss. Så var det flott at det ble slått fast at det er høyere utdanning. Fagskolen er høyere utdanning. Det er jo bakgrunnen for at vi flere ganger har foreslått at det skal behandles som høyere utdanning også når det gjelder finansieringen, og jeg synes det er veldig spennende at interpellanten Hagen lanserer en idé om å se kanskje skal vi finne en ny finansieringsmetode, for eksempel som høyere utdanning. Så litt til dette med å vise tillit til fylkeskommunen. Jeg er enig med statsråden, nå må vi ikke, det var vel i den forrige debatten, men de går litt i hverandre disse, må vi ikke liksom omtale alt som at alt er elendighet, for det er det jo ikke. Poenget, når vi har tatt det opp flere ganger, og jeg tror med disse to interpellasjonene i dag også, er jo nettopp å unngå elendighet. Når en ser ting som skurrer litt, så må en gripe fatt i det, og så må en justere fort. Det er riktig at vi skal vise de tilliten, men det er også slik at fylkeskommunene som har fått denne oppgaven må vise seg tilliten verdig. Og jeg har nevnt det flere ganger før, det er også en kamp mot byråkratiet i fylkeskommunene i en hverdag der de skal prioritere penger til forskjellige gjøremål. Så er det utfordrende med fagskolene som ikke alle ser like mye behov for, og så er det i hvert fall sånn at de ikke er nødt til å ha i eget fylke, fordi at det kan løses på andre måter. Jeg synes nok statsråden har litt for god tid. Det sa jeg i forrige sak, og jeg sier det igjen, her må en skynde seg, for hva skjer med kompetansen? Hva skjer med kompetansen i Aust-Agder nå, når det er sånn som representanten Bente Thorsen sa, at de private har fått beskjed om at det ikke er vits i å søke fylkeskommunen en gang, for her blir det ikke midler, her skal vi bruke midlene på vårt eget. Ja, hva skjer da med kompetansen som er bak de fagskoletilbudene? Jo, den smuldrer opp. Det er skummelt, for vi har behov for den kompetansen, og vi har behov for det tilbudet. Derfor må en altså være på hugget. Så vises det igjen til det nasjonale fagskolerådet, og jeg registrerer at statsråden er veldig fornøyd med det, og det er bra. Jeg er ikke fullt så sikker på om rådet er så fornøyd, fordi at vi hører nå om viktige saker som gjelder fagskolen, som altså er oppe til vurdering og nærmer seg en avgjørelse uten at rådet har vært involvert. Og det som jeg i hvert fall vil påpeke her nå, det er det at hvis det skal gjøres noe med finansiering av og endring i finansieringen av fagskolene, så må fagskolerådet tas med helt fra starten av og være en reell bidragsyter til hvordan dette skal være. De må ikke oppleve å være sånn som skal godkjenne ting i siste liten, men de må være reelle i sitt innspill til hvordan fagskolen skal utvikle seg, og hvordan finansiering skal være. Så min oppfordring er å følge innspillet fra interpellanten Aksel Hagen. Statsråden tar det med seg, setter i gang en prosess for å se på hvordan kan vi sikre en finansieringsmodell fremover. Vi skal ikke sitte og vente lenger. Vi skal sette i gang arbeidet nå, sammen med fagskolerådet, sammen med de forskjellige miljøene, sikre en finansieringsordning som gjør at kompetansemiljøene består, at det er forutsigbarhet og at vi har et godt fagskoletilbud fremover.